24 år fra Førde. Jeg heter Kevin, er 26 år, kommer fra Stavanger. Jeg fikk et oppdrag om at jeg skulle lære jentene en koreografi. En koreografi som jeg skal lære da til guttene når jeg kommer inn på hotellet. Som er viktig i en danskonkurranse som kommer. Jeg beskriver meg selv som energisk, spontan. Jeg beskriver meg selv som alltid veldig glad, positiv, har veldig mye energi. Mange tror at jeg er homofil. Det er jeg vant til å høre, og det må jeg tåle å høre også, på grunn av at jeg er litt feminin på enkelte sider. Mine dårligste egenskaper er vel det at jeg blir revet med litt fort, og dermed kan uttrykke veldig fort frustrasjon eller sinne. There is a flower within my heart, Daisy.